For at jeg skal kunne oppnå best mulig sportslige prestasjoner, må jeg ha full fokus I mitt treningsarbeid, og ikke minst under kamp. Da det deilig å vite at enkle grep kan fjerne unødvendige bekymringer I hverdagen min. Med boligalarm fra G4S det en ting mindre å bekymre seg for utenfor banen.